Den var litt stilig på slutten. Ja, det. Nå, den der bare... Nei! Oi, da var det helt bra. Oi! Der da, din. Skrapp! Did you survive? Ja. Det var liksom polstret denne telefonen og alt. Spring, din idiot! Nei da, de bare går. Run for joy! Jeg kan ikke halve meg kjøpte før... Der ja. Åh, helvete, den ikke helt. It goes boom! Skal jeg si det gikk høyt på? Ja. Det er sikkert det der store tiger-batterien. Den ene skjener noe jævlig. Oi! Dævelen sikkert, det var en feiltending. Det er batteriet gikk i luften, altså. Nei, jeg har rakk ut av tønna. Eller han rakk akkurat ut av tønna, han gikk av. Se deg, ja. Ja, enn deg. Men er det derfor en skal holde avstand? Ja, men sånn sikkert. Jeg tror ikke at jeg hadde to batterier som hadde feilt den inn, da. Åh, nei, men det er vel... Den siste var det, tror jeg ikke. Tør du gå bort til deg, tror du, som har feilt den? Det var steik. Det som hadde sykt hadde vært en fucking bab. Buh! Hele batteriet hadde gått i luft, da. I'm only wearing slippers. Ja, I'm only heavy t-shirt under. Ja, men du har tjukk jakke. Nei, ja. Du husker ikke så av den jakken. Ja, den egger god. Ok. Går det til og med på tracer også nå? Ja. Det er sikkert det de ikke fikk solgt i butikken før i dag, som de brenner av nå. Jeg synes ikke det blitser i kameraet mitt. Åja, det er ikke det her. Hjelten er nede i trynet på meg. Skal ikke tjene på meg? Ja. Hvis du har bokhånd ikke av det, så er det bare... Det står fortsatt å holde på å prøve å tenne. Det mangler bare middag nå. Se batteriet står og spyr ut. Det er ganske mange på en gang.
og steik. Jeg skal si... Møk fruktlanding i den der. Ikke alt med noen fortellelse. Ta akkurat ned. Den fikk jeg ikke akkurat ned. Herregud. Nå vil jeg bygge kamp da. Står ikke langt opp unna lesen? Kan det gå hyggelig? Jeg tror det skal gå veldig fint. Er det ikke sånn å bile bak så? Ja, det merker en jo. Det kan jeg ikke se. Ikke heller. Steike! Ah! I'm blind! Damn, den var litt stilig. Den var det. Den der som skjøyte opp noe.